Hei, jeg heter Espen Andersen. Jeg er førsteamanuensis i strategi på BI, og jeg har studert og jobbet en del med flybransjen i mange år. I det siste så har det vært mye snakk om SAS, muligheten for at SAS går konkurs, hvordan har Norwegian klart å komme opp som konkurrent til SAS, hva skjer i det hele tatt i flymarkedet? Og i stedet for å forsøke å besvare det kort, så tenkte jeg at jeg skulle holde en liten forelesning og forsøke å bruke noen strategiske analyseverktøy, slik at vi kan forstå flybransjen. Jeg bruker flybransjen mye i undervisningen, fordi den er en såkalt nettverksbransje. Den har mange trekk til felles med bransjer som telekommunikasjon og banker og forsikringsselskaper. Men det som er så bra med flybransjen er at det er veldig lett å forstå den som passasjer. Altså, vi har alle sammen fløyet, vi har alle sammen sett resultatene av det som skjer. Samtidig er flybransjen veldig komplisert. Og jeg tror mange av problemene vi ser, særlig med de eldre flyselskapene som sliter, skyldes at mange av lederne og en hel del av eierne der sånn, ikke har satt seg grundig nok inn i hva flybransjen egentlig betyr. Men det skal vi ta litt etter hvert. Jeg hadde tenkt å snakke om fem forskjellige ting. For det første hadde jeg tenkt å snakke litt om flybransjen og analysere den med noen vanlige strategiske verktøy. Så hadde jeg tenkt å snakke litt om rutenett og betydningen av å ha de riktige flyplassene og dominere de riktige flyplassene, og hvordan konkurransen er forskjellig mellom lavprisselskaper og tradisjonelle selskaper. Så hadde jeg tenkt å snakke litt om prissetting. Mange har sikkert lurt på hvordan det kan ha seg at to forskjellige flyseter, eller to flyseter på forskjellige tidspunkter, har kostet så dramatisk forskjellig. Og bak det ligger en hel vitenskap om prissetting innenfor flybransjen. Og så hadde jeg tenkt å snakke litt om hvorfor det er så vanskelig for de tradisjonelle selskapene å forsvare seg. Og der kommer vi inn på noe som heter disruptive innovasjoner. Og så til slutt så hadde jeg tenkt å oppsummere litt om hva som skal til for faktisk å få til endring i store selskaper av typen SAS, eller kanskje også de andre store som Lufthansa og British Airways. Så da bør vi være klare til å begynne. Skal vi begynne med å se litt på flybransjen og forsøke å analysere den og bruke et veldig vanlig strategisk analyseverktøy som vi kaller Porter's Five Forces, eller fem konkurransekrafter, fem ting som innvirker på en bransje. Og disse fem tingene, det er vi pleier å tegne opp en figur. Vi sier at det første er internt i selve bransjen, så foregår det konkurranse, altså rivalisering. Det er slik at man ser på om en bransje har mange konkurrenter, eller om det er noen få bedrifter som finnes inni der. Så har vi noe som heter leverandørmakt. Det vil altså si de som leverer varer og tjenester til et selskap i en bransje, hvor stor makt de har. Så der kan vi tegne en liten L her borte for leverandørmakt. Vi har en liten R her for rivalisering, altså konkurranse internt i bransjen mellom samme type selskaper. Så har vi her borte så har vi kundene med en K, og det er altså kundemakten. Og det er hvor maktesløse er kundene, eller hvor mye makt har de? Er det mange selskaper å velge mellom, så har de mye makt for eksempel. Så har vi en N her nede for nye, eller nykommere, altså nye inntrengere i bransjen. Og det er rett og slett hvor vanskelig er det å starte opp et nytt selskap i denne bransjen. Og så har vi den femte påvirkningskraften her, sånn, og det er en S, og det er for substitutter. Det vil altså si ting vi kan gjøre i stedet for å kjøpe produkter eller tjenester innenfra den bransjen her. Sånn. Og hvis vi ser på flybransjen, og begynner å gå igjennom disse fem kreftene her, sånn, så ser vi med en gang at nå hadde jeg tenkt å bruke et minus hvis det er bra, altså hvis det er dårlige forhold, dårlige konkurranseforhold, mye konkurranse, en pluss hvis det er bra, og en null hvis det er sånn midt imellom. Da kan vi begynne med rivalisering med en gang, og vi vil se at i flybransjen så er det veldig sterk rivalisering. Det er mange flyselskaper som konkurrerer, og de konkurrerer veldig hardt. Så der må vi sette en minus, sånn. Så har vi kundemakt, altså vi kundene, hva slags valg har vi når vi skal
ha flyselskaper. Og tidligere så var det slik at det var mye monopoler ute og gikk. Det var bare ett flyselskap som trafikerte visse strekninger. Noen steder er det sånn ennå. Men nå er det slik at kundene kan velge, de kan gå på en søkemotor på internett og sammenligne mange selskaper på en gang. Og de kan fritt velge mellom mange selskaper. Det er masse konkurranse overalt. Bransjen har blitt deregulert. Så vi må også se at her borte er det også nok så tøft. Så kan vi se på leverandørmakt. Hvem er det som leverer de store tjenestene til, og varene til flyselskapene? Og hvis vi ser på de store utgiftspostene til flyselskaper, så er det tre ting. Det er drivstoff. Det er det å finansiere flyene i seg selv. Et fly er 100 millioner kroner oppover for et skikkelig moderne fly. Det er svært dyrt. Og så er det fagforeninger, altså de ansatte, som også er leverandører inn i bransjen på sin måte. Og her ser vi at drivstoff koster det samme for alle flyselskaper, så der er det en liten forskjell. I hvilken grad du klarer å forhandle med leverandørene av forskjellige flytyper og den type ting, så har det en viss innvirkning. Men kanskje den vanskeligste tingen er at i mange flyselskaper så er det slik at fagforeningene har stor makt. Man kan ha mange fagforeninger. De ansatte, altså, se bare en liten del av de ansatte går til streik, så lammer det hele flyselskapet og koster forferdelig mye penger. Så også her så ser det ganske dårlig ut for selskapene. Så kan vi se på dette med nye selskaper som kommer inn. Hvor vanskelig er det egentlig å starte et flyselskap? Og man kan tenke seg at dette med å starte et flyselskap er svært vanskelig. Flyene er dyre og sånne ting. Men det er faktisk slik at du kan lease fly. Det finnes masse fly rundt omkring i verden. Det er ikke vanskelig å få tak i piloter, i hvert fall for de mest vanlige flytypene. Det er i hvert fall ikke vanskelig å få tak i flypersonale. Og bransjen er jo også sånn at du kan nesten konkurrere hvor som helst. Fordi du flyr jo til steder og kan fly ut igjen. Så du kan sette baser i lavkostland og den type ting. Så det er ikke veldig vanskelig å starte et nytt flyselskap hvis man ønsker å gjøre det. Det som er vanskelig ligger å finne en lønnsom rute å fly på. Men er det muligheter for å finne en lønnsom rute, så kommer folk veldig fort inn. Så også her må vi si at det ser ganske tøft ut i den bransjen der. Sånn. Og så står vi igjen med substitutter. Og med substitutter så mener man andre måter for transport enn det å fly. Og folk flest, jeg spør studentene mine om hva slags substitutter de tenker på, så svarer de gjerne bil og tog og buss og båt og sånne ting. Men det vi har sett, i hvert fall på de markedene hvor flyselskapene tjener penger, er at de viktigste substituttene er faktisk ting som telefon og videokonferanse. Og det er slik at reisebudsjettet for en bedrift er der man kutter først når tidene blir vanskelige. Det er der man sparer først. Så også her så er det slik at det finnes masse substitutter for å fly. Se for eksempel at de store konsulentselskapene, som er en av de viktige kundegruppene for de internasjonale selskapene, har nesten alle sammen innført regler som sier at du får ikke lov til å fly, med mindre du besøker kunder eller du tjener noe på at du faktisk fysisk flyr, og tar i bruk videokonferanse mer og mer. Så også her så er vi nødt til å tegne en minus. Og da ser vi altså at det er fem minuser av fem mulige. Og man kan jo spørre seg selv hvordan i all verden går det an å tjene penger i denne bransjen, og hvorfor i all verden vil noen gå inn der i det hele tatt. Det andre jeg hadde tenkt å snakke om er rutenett. Dette, altså, hvis man har en så tøff konkurransesituasjon som det er i flybransjen, og man har det problemet at produktene eller tjenesten man selger er udifferensierbare. Det vil rett og slett si at en flyreise er en flyreise er en flyreise. Så kan man jo spørre seg, hvordan kan man konkurrere da? Begynn å tenke etter, hvordan tenker du når du skal bestille en flyreise? Og det første du tenker på, det er hvor, altså, hvem er det som flyr dit jeg skal fly? De fleste mennesker sier at de tenker pris når de er ute og reiser, men før det så har du allerede gjort et valg. Du er nødt til, altså hvis du har lyst til å fly til Kirkenes fra Oslo, så kan du ikke fly British Airways, fordi British Airways flyr ikke den strekningen. Og da må du velge mellom de selskapene som faktisk flyr der. Og da kommer vi frem til en ganske stor forskjell mellom lavprisselskaper som Norwegian og Ryanair, og de tradisjonelle fullservice-selskapene som SAS og Lufthansa, og det er i hvordan rutenettet deres er bygget opp. Så hvis vi ser her, la oss si at vi har fem flyplasser, om man vil, slik. Og så ser vi at hvis vi skal tegne opp ruter mellom alle disse flyplassene, så kan man fly altså fra herfra til dit,
derfra til ditt, derfra til ditt, derfra til ditt, og så inn her sånn. Så ser vi at det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, blir ikke det? 8. 8 ruter rundt hele. Før i tiden, altså før flybransjen ble deregulert, så ofte rutenettet ut på denne måten her sånn. Men så viser det seg da at hvis man skal forsøke å organisere opp et rutenett, så lønner det seg veldig ofte å organisere rutenettet på denne måten. Det vil altså si at man kutter ut direkte flyvningene mellom de litt mindre stedene ute, og så forsøker man å fly alle inn til en rute her i midten, til en flyplass i midten, og så fly folk ut igjen. Og fordelen med det er at hvis du for eksempel skal fly fra by A her sånn, til by B her, direkte, så er det slik at det er kanskje ikke så mange mennesker som ønsker å fly fra A til B. Derimot, hvis man organiserer opp i en sånn nav- og eike-organisering som man ser her, det kalles altså en hub and spoke, og en hub er da denne flyplassen i midten her sånn. Hvis man organiserer det på denne måten her sånn, så kan man i stedet for å ha en flyvning fra A til B per dag, og en flyvning fra A til C per dag her sånn, så kan man kanskje ha mange flyvninger inn til D her. Man kan ha masse flyvninger inn her sånn. Fordi hver flyvning som går mellom A og D, tar jo ikke bare med seg trafikken til D, men også trafikken til B og E og C. Ikke sant? Og det man har sett er at over tid, etter at ting ble deregulert på 80-tallet, så organiserte alle flyselskapene, de store tradisjonelle selskapene, organiserte seg på denne måten her, sånn at de valgte ut én flyplass som sin hovedflyplass, og så fløy de i så stor grad som mulig alt inn dit. Det er et hub and spoke-system. Og da blir din konkurransekraft, altså din viktighet til hvordan du kan tjene penger, avhengig av hvor sentral denne hubben er her sånn. Og vi ser at de store flyselskapene i verden, alle sammen har én eller noen få flyplasser som totalt dominerer. Skal du fly med British Airways, så må du innom Heathrow. Men på den andre side, har du fløyet til Heathrow, så kan du fly nesten hvor som helst i verden. For Lufthansa så er det Frankfurt, og det har også München og til dels Düsseldorf. Og det kommer en ny storflyplass i Berlin som kommer til å, som kommer til å fungere som en hub for Lufthansa. For Air France så er det Charles de Gaulle flyplassen i Paris, og for KLM så er det Schiphol i Amsterdam. Og hvis vi ser på disse store flyplassene, Charles de Gaulle, Heathrow, Frankfurt og Schiphol, så er de alle sammen, for det første så ligger de geografisk sentralt i et flyrutenett, altså mellom mange land som er folkerike, og for det andre så er de veldig interessante destinasjoner i seg selv. Så at en hub som skal fungere er avhengig av å ha stor trafikk til selve hubben, men samtidig også å ligge midt i fatet når det gjelder ruter mellom interessante andre steder i verden. Og det er to hubber som er spesielt interessante, sånn rent geografisk. En av dem er Reykjavik. Hvis du skal fly til USA, så samler Iceland Air opp fra en 10-12 destinasjoner i Europa, flyr alle til Reykjavik, og så bytter man fly der sånn, og så flyr de ut til en 10-12 destinasjoner i USA. Og på Reykjavik flyplass så er det full fart, litt i landet, sånn to ganger i døgnet, hvor alle flyene kommer inn, stokker passasjerer og flyr ut igjen. Så Reykjavik er ikke veldig mye lokal trafikk til Reykjavik, men den ligger midt imellom USA og Europa, og har derfor et fantastisk geografisk utgangspunkt. Den andre flyplassen som er en veldig interessant hub, det er verdens største flyplass. Når jeg spør mine studenter hva er den største flyplassen i verden, så begynner de å tenke kanskje New York, eller Shanghai, eller Beijing. De har alle sammen store flyplasser, men verdens største flyplass er Atlanta i Georgia i USA. Og årsaken til det er at hvis du tegner opp et kart over USA og ser etter hvor folk bor hen, så vil du se at folk bor langs østkysten av USA og langs vestkysten. Og det betyr at kanskje den tettest befolkede flykorridor i verden er opp og ned østkysten i USA og tvers over. Og da vil man se at Atlanta ligger midt i fatet for å være møte trafikk, så all mulig trafikk fra sør og nord i USA på østkysten,
Og så ligger den veldig fint til for direkte flyvninger over til Los Angeles og San Francisco, som er de store byene på vestkysten. Så man sier i sydstaten i USA at jeg vet ikke om jeg kommer til himmel eller helvete, men jeg vet at jeg må bytte fly i Atlanta. Hvis vi nå tar for oss lavprisselskapene, de kjører ikke dette opplegget her sånn. Det de gjør, det er å ta en titt på alle disse byene, og så ser de hvor er det slik at noen byer, for eksempel A og B her sånn, har vokst seg så store at det er nok mennesker der sånn til at hvis vi virkelig setter inn et billig fly, altså klarer å holde prisene nede, så vi vil klare å ta vekk nok trafikk til å opprettholde en direkte linje. Så hvis for eksempel man får opp en direkte linje her sånn, så vil et lavprisselskap gå inn der sånn og se, kan vi få nok folk? Og i stedet for å operere et komplekst rutenett hvor mange fly må møtes på samme tid og man må ha masse sånn frem og tilbake og flytte passasjerer mellom fly og sånt nå, så opererer de bare ett fly som går frem og tilbake veldig fort, og så forsøker de å holde alt veldig billig og snu veldig fort når de kommer inn. Og derfor så kaller man dem av og til for sånn ping-pong airlines, at de flyr bare frem og tilbake. Men hvis du er forretningsmann, er villig til å betale mer, så vil du ikke ha denne direkte ruten frem og tilbake mellom et sted. Det du ønsker er muligheten til å fly hvor som helst i verden, gjerne med det samme selskapet. Og da ser vi altså to forskjellige forretningsmodeller som tegner seg med en gang mellom her sånn. Så det er viktigheten av rutenett. Og det vi har sett er at disse billigselskapene kommer inn og de tar trafikk sånn litt på litt attraktive forskjellige steder og forsøker ikke å lage noe totalt tilbud eller rutenett for et helt geografisk område. Men effekten er at de tar vekk en del av trafikken for nettverksselskapene, og da begynner de å slite litt, fordi de får ikke nok trafikk til å kunne holde disse hubbene i gang. Og så er det et tredje moment også, hvis vi ser at hvis dette her for eksempel er SAS, og vi sier at her har vi, hvis vi bytter ut litt her, og sier at her har vi tre flyplasser, vi kan kalle dem, ja, jeg kan tegne opp hele greia på nytt, vi har altså tre flyplasser. Vi har en som vi kan kalle G for Gardermoen, og så har vi en vi kan kalle A for Arlanda, og så har vi en vi kan kalle K for Kastrup. Så er SAS slik organisert at det flys masse innad i Norge, og det samles til Gardermoen, og så flys det masse innad i Sverige, men ikke så mye som i Norge. Og så er det slik at på Kastrup så flys det ikke så veldig mye innen Danmark, fordi Danmark er ganske lite. Men Kastrup er satt opp til å håndtere SAS utenlandstrafikk. Og disse utenlandstrafikken er disse lange rutene som går til Østen og som går til USA og så videre. Og det er slik med disse store nettverksselskapene at det er på de lange rutene de tjener penger. Og da havner man litt i et problem fordi man får ikke nok trafikk inn til denne hubben her sånn til å sette i gang og virkelig fylle opp disse lange rutene. Samtidig får man et krav fra Gardermoen og fra Arlanda, som er nesten like store som Kastrup. Og det er mange nordmenn som ikke liker å fly til Kastrup for å så måtte fly ut, eller mange svensker som ikke liker å fly til Kastrup for å måtte fly ut. Og så begynner de å forlange direkte ruter, de også. Og samtidig ser man at så da får på en måte SAS får et problem, fordi de klarer ikke å få fart på Kastrup, klarer ikke å få den stor nok. Og så vil man ha direkte ruter i de andre landene, og da får man naturlig nok mindre trafikk inn her, og må kanskje kutte ut flere ruter derfra, så blir Kastrup mindre viktig igjen. Og så begynner man å si, hvis man flyr fra Gardermoen, at jeg kan like gjerne fly til Frankfurt eller til London og bytte fly der, for det spiller ingen rolle, jeg har ikke noe spesielt å gjøre på Kastrup likevel. Og da havner SAS litt sånn mellom barken og veien, og deres forretningsmodell fungerer ikke helt lenger. Så vi ser at dette her med hvor du flyr og hvor mye trafikk du klarer å få til på hver flyplass er uhyre viktig, og kanskje et av de få varige forretningsfortrinnene som ligger igjen. Dette å dominere en stor flyplass er et av de få konkurransefortrinnene som er igjen i flybransjen. Det tredje jeg hadde tenkt å snakke om er prissetting. Først må du bestemme deg hvem det er som flyr til det stedet. Du må bestemme hvor du skal fly og hvem det er som kan fly deg dit. Men så begynner du å sammenligne priser. Og en av de tingene som forvirrer mange er, hvorfor er det så fryktelig mange rare priser i flybransjen? En av de tingene du ikke skal gjøre når du kommer og setter deg på et fly, er å spørre sidemannen hvor mye vedkommende betalte for billetten. Jeg har i hvert fall funnet ut at nesten alltid så har vedkommende betalt atskillig mindre enn meg, og dermed så er jo turen spolert. Så ikke gjør det. Men det jeg tenkte jeg skulle gjøre var å snakke litt om hvordan man prissetter i flybransjen, fordi det er komplekst.
Årsaken til at det er komplekst, det er det at nesten alle kostnader i flybransjen er faste. Det er altså å si at et fly er fryktelig dyrt, og du må fylle opp med bensin som er fryktelig dyrt, og så er du nødt til å ha relativt dyre medarbeidere som er på det flyet. Og hvis det flyet er halvfullt, eller det flyet er fullt, så har det liten innvirkning på kostnadene dine. Du kan kanskje ta vekk en kabinansatt mindre hvis det er veldig få passasjerer på flyet. Du kan kanskje ha litt mindre bensin i tankene hvis det er få passasjerer. Men ellers er det slik at nesten alle kostnader er faste. Og det betyr at det er veldig, veldig viktig å få fylt flyet helt opp, og du er nødt til å få fylt det opp med så høye priser som mulig. Samtidig er det slik at et flysete er et flysete er et flysete. Det er ikke noe stor forskjell på dem. Og vi ser jo det at folk er ikke villige til å betale for å få med seg avisen, eller få en kopp kaffe eller en god lunsj, i hvert fall ikke på de korte strekningene, for eksempel innen Europa og innen Norge. Så da må man spørre seg, hvordan skal man klare å prissette så man tjener penger? Og dette her er fryktelig komplisert, og jeg er nødt til å forklare dette veldig fort. Men man har i hovedsak fire mekanismer. Man har å prissette basert på hva slags segmenter man adresserer, om du er fritidsreisende eller om du er forretningsreisende. Man kan prissette basert på, man kan overbooke, man kan altså booke for mange passasjerer på flyet, fordi noen hopper alltid av, eller slutten kommer ikke i siste liten, og da tjener man på å booke litt for mange og heller ta kostnaden med det. Man kan prissette på tid. Bestiller du før, så får du en lavere pris. Og man kan prissette basert på din vei gjennom nettverket. Det vil altså si at du får billigere pris avhengig av hvor du kommer fra. Jeg skal forsøke å forklare dette her litt i detalj, og det må nødvendigvis gå litt fort. For å ta dette med segmenter til å begynne med, der har man to mekanismer. Man har dette med business class versus coach, eller altså vanlig økonomiklasse, som ofte kalles monkey class bak forhengen når man snakker internt i bransjen. Og det er altså, man får mer, du får litt mer service, ikke sant, på business class, litt bedre sete, litt mer mat og sånne ting. Og folk som flyr forretning, eller folk som er dyre, folk som har penger, de tenderer til å velge det framfor økonomi. Men det er gjerne ikke, altså det koster såpass mye mer å tilby business at det er ikke så mange som er villige til å gjøre det lenger. Så har man også andre mekanismer for å skille på fritidsreisende og forretningsreisende. Mange har sikkert spurt seg hvorfor er det slik at det er billigere å fly hvis man blir borte lørdag kveld. Så hvis du er borte i weekenden. Når jeg spør studentene mine om det, så svarer de ofte at ja, kanskje de har mer kapasitet i helgen. Eller det er kanskje billigere å fly da, eller noe sånt nå. Men svaret er rett og slett at hvis du innfører den regelen, at du får en kraftig rabatt hvis du er borte på natt mellom lørdag og søndag, så er det en ganske effektiv måte å skille mellom fritidsreisende og forretningsreisende. For en som er forretningsreisende og ønsker å komme hjem til familien på fredag kveld, og er villig til å betale mer fordi det er bedriften som betaler. Mens en som er fritidsreisende har ikke noe imot å være borte natten mellom lørdag og søndag, hvis man for eksempel skal ha en tur til London eller til Paris, for det er jo nettopp det man vil gjøre. Og så er det slik at når du reiser på forretningsreise, så har du dårlig tid, men er villig til å betale mer. Mens når du er fritidsreisende, så har du god tid og vil ikke betale så mye. Så sånne regler som det, de skiller på disse segmentene og får fram prisforskjellene der. Det andre man kan gjøre er å overbooke. Og det vil si at hvis et fly kan ta 200 passasjerer, så booker man inn kanskje en 205-206, en 2-3% mer. Og årsaken til det er at en hel del passasjerer dukker ikke opp når flyet skal gå. Gjerne de som har betalt fullprisbillett, de som har betalt fullprisbillett. Og dette er veldig vitenskapelig, hvordan man gjør det. Så når neste gang en bakkepersonale sier til deg at vi har dessverre booket for mange på flyet, så noen må gå, så ikke tro at det er noe som skyldes en feil i systemene eller et eller annet sånt noe. Dette er gjort med vitenskapelig presisjon. Et større flyselskap, som jeg ikke får lov til å nevne navnet på, fortalte meg i 2002 at det kostet dem ca. 80 millioner kroner å betale erstatning til passasjerer, altså i året, i å betale erstatning til passasjerer som fikk litt penger og en billett på neste fly og kanskje en hotellrom og sånne ting, fordi det var overbooket. Men at man hadde kalkulert
Effekten av overbooking var på over, skal vi se, rundt 800 millioner kroner. Så man betalte altså 50 millioner kroner i erstatning og hadde over 800 millioner kroner i merinntekt ved å overbooke. Så dette er gjort med vitenskapelig presisjon, og det gjøres av de store selskapene. Lavprisselskapene overbooker i liten grad, og årsaken til det er for det første at de ikke har noen organisasjon bak som kan håndtere alle disse dette med passasjerene. Og for det andre at nesten alle billettene deres er jo forhåndskjøpt på internett, så selv om passasjerene ikke dukker opp, så taper ikke de noen penger likevel. Den tredje mekanismen man har, det er noe som kalles bucketization, eller prissetting på tid. Og det vil altså si, tenk dere at man har et fly sånn som her, og på det flyet så er det noen hundre seter, og så tar man alle de setene og deler dem inn i noe som kalles buckets. Det vil altså si at man tar, ja, la oss si vi for eksempel tar 20 seter her sånn. 20 seter. Og så, 6 måneder før flyet skal gå, så legger man de første 20 setene ut for salg. Du kan som regel booke et år i forveien, da får du en fast pris. Og så ser man litt på statistikk og sånne ting, og så sier man, ok, dette setet her sånn, det regner vi kommer til å koste $179. Og vi regner med at dette her kommer til å selges i løpet av 18 dager. For det har vi statistikk på, massevis av statistikk bakover, og vi vet at sånn kommer det til å gå. Og så legger man det ut, og folk begynner å bestille og sånne ting, og så viser det seg at nei, dette er det her som ble ikke solgt på 18 dager, det ble solgt på 16 dager i stedet. Aha, så den 16. dagen opprinner, og man selger ut setet, så går man inn i neste bucket, altså neste 20 setene. Men da setter man prisen opp, fordi at da sier man, ok, la oss si at vi øker prisen til $189 i stedet, altså $10 opp. Og så regner vi fortsatt med at det selges ut på 18 dager, men siden det ser ut at det er litt mer etterspørsel, så kan vi ta prisen opp litt sånn som dette her. Og så fortsetter man på denne måten her sånn, helt til man har solgt ut hele flyet. Så man forsøker hele tiden å justere prisene løpende. Så nesten hver eneste gang noen bestiller, eller til og med ser på flypriser, så forsøker man å justere prisene, slik at man kan få mest mulig ut av hele flyet. Og den fjerde og siste måten man kan prissette på, det er å prissette basert på hvor du kommer fra. Hvis vi tar for eksempel, hvis dette her er England, svært enkelt forklart, med London her sånn, og så har vi Europa her sånn med den engelske kanalen, ikke sant? Og så har vi Amsterdam som ligger omtrent her sånn, så har British Airways en rute fra London til Amsterdam. Og på denne ruten her sånn, så bruker British Airways overbooking, de bruker segmentering etter hva slags, om du reiser fritid eller sånne ting. De bruker bucketization, altså dette å legge ut, altså ta det på tid. Men i tillegg så gjør de det som alle flyselskaper gjør. De prissetter basert på hvor du kommer fra. Så de har altså noe sånt som 40-50 forskjellige flypriser allerede før de setter i gang med tidsbestemt prising og overbooking. Så for eksempel den dyreste prisen kan være 350 pund. Og det er hvis du dukker opp på flyplassen en time før flyet skal gå, smeller kredittkortet i disken og sier at jeg skal ha en billett til Amsterdam. Da betaler du 350 pund. Hvis du derimot kommer flyvende inn fra Tokyo, inn til London Heathrow, og så skal du fly videre til Amsterdam, som en sånn connection, så er de villige til å selge den ruten til deg for 13 pund. Dette er bare eksempler, disse tallene her sånn, men det ligger omtrent sånn. Årsaken til det er at British Airways tjener alle pengene sine på de lange rutene, og hvis de på den lange ruten fra Tokyo, så konkurrerer de med KLM som opererer i Amsterdam, og hvis du da flyr via London, så er de villige til å subsidiere turen din inn til Amsterdam for det. Ikke sant? Og vi ser det at det er slik med alle de store gamle nettverksselskapene, at de tjener mesteparten av pengene på de lange rutene. Og da ser vi altså at med overbooking, med forskjellige classes, med tidsbestemt prising og prising basert på hvor du kommer fra, så ser vi at dette bildet blir forferdelig komplekst, og det oppdateres hele tiden. Så er spørsmålet, hva med lavprisselskapene? Jo, de gjør akkurat det stikk motsatte. De finner seg to steder som de kan fly frem og tilbake, setter en fast pris og forlanger at du som passasjer tar risikoen. Du må kjøpe billetten ganske lang tid i forveien. De har en viss sånn tidsbestemt prising,
Og så selger de ut hele flyet i god tid før du faktisk skal dra. Og det er et tilbud som fungerer alldeles utmerket for folk som vil reise fritid og for forretningsfolk som er kostnadsorientert. Men det er klart, for internasjonale forretningsfolk som er avhengig av å kunne fly over hele verden og ha en konsistent service hele veien, så er ikke det veldig attraktivt. Det fjerde elementet jeg skal snakke om er, hvordan kan det ha seg at det er så vanskelig for et tradisjonelt selskap å konkurrere med de nye lavkostselskapene? Hva er årsaken til det? Her har vi et veldig velutviklet teoriapparat som er laget av den amerikanske professoren Clayton Christensen på Harvard Business School. Og der snakker man også om at når noen kommer og utkonkurrerer deg nedenifra, så snakker vi om en disruptiv innovasjon. Og dette kan vi tegne opp. Så hvis vi ser på, hvis vi tar for oss en hvilken som helst bransje, så har vi altså snakket om kvalitet, så vi pleier å ha en liten Q som markerer det. Nå sier vi at, og så har vi tid bortover denne veien her sånn. Så sier vi at i et marked så er det slik at det finnes mange forskjellige typer kunder, og det finnes en viss type, altså en viss mengde kvalitet som vi forlanger for at vi skal kjøpe noen ting. Så vi sier at ok, her har vi en kvalitetslinje som går her sånn, sier at og det er den kvaliteten som gjennomsnittskunden ønsker å ha. En vanlig kunde trenger denne kvaliteten, en så bra bil, en så bra musikkspiller, et så bra flyservice. Og så ser vi at det kommer, ja, sier vi, det vi også må tenke på at det er en forskjellige typer kunder. Vi har kunder som er her nede, som ikke trenger så veldig mye. Og så har vi gjennomsnittskunden, og det er flest av dem. Og så har vi de virkelig storforlangende kundene som skal ha det beste. Og da har vi altså en normalfordeling av det her sånn. Og så ser vi at denne her går litt grann oppover. Og det er fordi at det er konkurranse dette markedet her sånn. Og hvert år så må du levere litt grann mer. Så kundene blir litt mer storforlangende hvert eneste år. Her er prisene konstante. Vi sier at kanskje de vil ha litt billigere pris hvert år, eller vi har litt mer service hver gang. Og så ser vi da at når det startes opp en bedrift, eller man begynner å fly for eksempel de første flyene, så var det slik at de tilbød veldig dårlig service. Men etter hvert så ble de bedre og bedre og bedre. Det er slik med de fleste produkter. Man ser på konkurrentene, og på et eller annet tidspunkt så blir det man tilbyr for bra for gjennomsnittskunden. De fleste av oss har biler. Hvis vi ser på en vanlig bil i dag, så er den egentlig alt for bra i forhold til det vi trenger. Den kan gå alt for fort og alt for langt og har alt for mye duppeditti. Egentlig kunne vi klart oss med noe mye enklere. Men årsaken av dette skjer er at konkurrentene ser på hverandre. Ikke sant? Og så finner de på mer service og bedre ting og sånne ting. Og så ser vi da slik at det er en tendens til at bedrifter starter her nede og tilbyr noe veldig enkelt til kunder som ikke har god råd. Og så begynner de å spise seg innover på bedre og bedre og bedre markeder. Og disse tradisjonelle selskapene, for eksempel SAS, ligger her. De begynte med at man bare skulle fly ganske enkle ting. Og de tilbød, altså det var vanskelig og det var dyrt å fly og sånn, så det var ikke et stort marked. Og så har man hele tiden gått etter forretningsmarkedet. Og ser man det, for det er der man tjener mest penger, og man forsøker hele tiden å tilfredsstille forretningsmarkedet. Og så kommer det inn nye konkurrenter her nede. Det er altså å si at til å begynne, altså, man er svært flink til å gjøre produktet sitt bedre og bedre og bedre, og tilfredsstille de vanskeligste kundene man har. Men så ser man at da kan det komme inn, og på et eller annet tidspunkt så tilbyr man for bra service, og det blir litt for dyrt i forhold til mange mennesker som ikke har råd. Og da åpnes det for at det skal komme inn en konkurrent her nede, som tilbyr et produkt som ikke er så bra, men som likevel fungerer for disse folkene som er her nede. Og etter hvert så vil også disse konkurrentene begynne å overskyte markedet, og da er det godt mulig at det kommer inn enda en konkurrent her nede, som begynner å spise opp nedenifra. Vi kan godt tenke oss at dette er SAS, vi kan tenke oss at dette her er Norwegian, og at dette her er Ryanair. Altså fullprisselskap, fullserviceselskap, lavkostselskap av en viss type, og det helt desperate lavkostselskapene som Ryanair og EasyJet. Og problemet her er at når alt man har gjort er innstilt på, liksom hele bedriften er innstilt på at dette her er god service, dette er vi flinke på, dette kan vi, og de yter en veldig, veldig god service for dette avanserte kundegrensesnittet og konkurrerer veldig effektivt her, så er det veldig vanskelig
og måtte konsentrere seg mindre om det markedet man tjener mest på, og konsentrere seg mer om de markedene man tjener minst på. Regnskapene sier noe annet, kulturen i selskapet sier noe annet, alle mulige kortsiktige analyser sier noe annet. Og dette ser vi i mange selskaper og mange bransjer. Dette er ikke bare i flybransjen, det skjer i aviser, papiraviser som ikke vil gå på nett, fordi det er en helt annen måte å konkurrere på, inntektene er lavere. Vi ser det i forlag og bokhandler som ikke ønsker å gå over til elektroniske bøker, fordi da tjener man mye mer penger og får mindre makt. Vi har sett det innenfor databransjen mange steder. Norsk Data er et eksempel på en bedrift som tjente masse penger og leverte gode varer til sine storforlangende kunder og ble utkonkurrert av et dårligere produkt som solgte billigere til flere. Og det skal sies det er fryktelig, fryktelig vanskelig å forsvare seg når man har havnet her oppe og blir møtt av en disruptiv organisering. Skal man få det til, og det er ikke mange bedrifter som har fått det til, så må man faktisk utkonkurrere seg selv, gjerne starte egne datterbedrifter som utkonkurrerer moderbedriften før noen andre gjør det. Det krever en veldig sterk ledelse. Det krever veldig stor, altså god kunnskap om de tekniske forutsetningene i bransjen, og det krever en langsiktighet som finansielle investorer ofte ikke er villige til å gi seg inn på. Som femte og siste punkt så tenkte jeg at vi skulle oppsummere litt og si hva kan vi lære av utviklingen i flybransjen i Skandinavia, i flybransjen generelt, og ja, hvordan kan man te seg i sånne situasjoner som dette her sånn? Det jeg pleier å fortelle mine studenter, og jeg gir dem alltid bedrifter som de skal analysere og forsøke å forstå og forklare for ledelsen hva de skal gjøre, så er det slik at du må alltid ta som utgangspunkt at ledere og ansatte og eiere er ikke dumme eller onde. Når de tar beslutninger, så er det ut fra den kunnskapen de har der og da, og den muligheten de har for å ta beslutninger. Som vi kanskje har sett av disse forskjellige elementene her sånn i flybransjen, så er flybransjen en veldig, veldig hard konkurranseposisjon. Det ligger under hele tiden at det er veldig tøff konkurranse. Det er vanskelig å tjene penger i den bransjen. Noen klarer det, men de fleste klarer det ikke. Det er også slik at når man blir utsatt for en disruptiv innovasjon, så er det slik at alt det du har tenkt på som god konkurranse og god måte å yte tjenester på, blir på en måte satt spørsmålstegn ved. Og vi kommer altså fra en situasjon der de eksisterende selskapene, altså eksisterende selskapet i SAS tilfelle, er eiet av tre forskjellige eiere. I hovedsak, det er altså staten i Norge, Sverige og Danmark som eier dem. Vi har en veldig sterk fagforeningskultur, og i tillegg har vi en landskamp. Så dette betyr at det er veldig vanskelig å få til selektive store endringer. Hvis endringer skal tas, og vi har sett i de siste dagene, altså dette at man har gått ca. 30% ned i personalkostnader over hele fjøla, det er sånn at folk får lengre arbeidstid ved at de får lavere lønn og lavere pensjoner. Man kan på en måte ta disse dramatiske kuttene når kriseforståelsen først er der. Men problemet med denne typen omventninger i en så kompleks bransje som dette her sånn, det er at på det tidspunktet du ser det i regnskapene, på det tidspunktet de økonomiske kalkylene forteller deg hva du skal gjøre, så er det allerede for sent. Man er altså nødt til å tenke strategisk. Man er nødt til å tenke før man ser endringen. Hadde SAS begynt å gjøre dette her sånn, disse endringene de nå gjør for å forsøke å klare seg videre fremover, det gjelder alle selskaper som opplever en slik disrupsjon, så hadde de begynt å gjøre det på det tidspunktet hvor de tjente penger og hvor ting gikk bra, så hadde dette ikke vært så vanskelig. Og vi har sett eksempler på bedrifter som har klart det. Det mest kjente eksempelet er industri, eller mikroprosessorgiganten Intel i USA. Og her i Norge har vi faktisk et glimrende eksempel, og det er Schibsted-gruppen, som er kanskje den eneste mediegruppen i verden som har klart å beholde sin dominans innenfor rubrikkannonsemarkedet når elektroniske aviser kom inn. Og i begge de tilfellene så ser vi at det som skal til er at for det første at man er nødt til å ha en ledelse som klart forstår de strategiske utfordringene og kan tenke langsiktig. For det andre så er man nødt til å ha eiere som har noe av den samme forståelsen, også evnen til å se for seg, altså ikke bare tenke finansielt om en investering, men også tenke strategisk, tenke hva er det faktisk som skjer i denne bransjen.
Og så er man altså, har nødt til å ha denne viljestyrken og legitimiteten til å kunne ta en beslutning som sier fremtiden vil se verre ut enn den er nå. La oss komme dit så fort som mulig. Jeg håper at denne lille forelesningen har skapt litt grann større forståelse for hvordan flybransjen ser ut. Jeg håper også at den har skapt litt grann forståelse for noe som jeg har en veldig sterk formening om, nemlig at skal man være leder i en konkurranseutsatt bransje, og skal man være eier til en konkurranseutsatt bransje, så er man nødt til å ha dyp kunnskap om hvordan bransjen faktisk fungerer på detaljnivå. Og vi ser at de lederne innenfor flybransjen som har hatt suksess, som har snudd selskaper, som har klart å bygge opp selskaper, har alle sammen bakgrunn fra flybransjen selv, eller i hvert fall dype kunnskaper om den, og har hatt en vilje og en evne til å kommunisere på detaljnivå hva det er som skal gjøres, ikke bare budsjetter og i forhold til eiere som har et nokså ambivalent forhold til hva de faktisk eier. Så det er kanskje det beste vi kan lære ut fra, dette som skjer nå, at skal man bare gi seg inn i en teknisk komplisert og vanskelig bransje, så må man skjønne teknologien, og man må skjønne komplikasjonene, og være villig til å analysere på det grunnlaget, og ikke bare på finanser og budsjetter. Og med det, takk for meg. Jeg håper dette har vært nyttig.